Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag er det tiden med enda en haul. Jeg føler at jeg har gjort så mange hauls siden det siste, men ja, det er jo snart sommer, så det er gøy med litt sommernytt i skapet. Og det skal jo sies at mye av det jeg handlet i min spring fashion edit gikk jo i retur. Men denne gangen så er det i samarbeid med Naked. Jeg har også en rabattkode til dere som gir dere 15% avslag i 48 timer fra denne videoen går live. Og det er KayaMarie15, så den kan brukes på hele nettbutikken. Jeg kommer også til å skrive all info om ja, det under. Jeg kommer også til å linke hvert et plagg under her selvfølgelig, om dere har lyst til å plukke opp noe av det, eller noe helt annet. Så jeg har selv plukket meg ut et par, nei, 8 ting, tror jeg, som jeg synes er veldig fine. Så jeg håper det er litt fine på. Jeg kommer til å gjøre som jeg gjorde i de forrige videoene mine, at jeg prøver det på mens jeg snakker om det, så kan jeg fortelle litt om størrelsen og sånn der og da. Så jeg håper dere synes det høres bra ut. Om dere liker denne videoen og vil se mer hauls, så gi videoen gjerne en tommel opp, så vet jeg at dere liker å se det, noe jeg for så vidt jo gjør, men at dere liker å se naked hauls er også veldig fint å høre. Kommenter gjerne også under hvilket plagg som er din favoritt, det har vært veldig, veldig gøy å høre. Så skal vi starte da. Første ting jeg tar ut er ikke et klesplagg, men det er en hatt. Så jeg tenker at jeg viser den på med en gang. Den har litt skrukket seg litt oppi posen her, så jeg håper at jeg klarer å få rettet den ut. Men det er den hatten her. Wow, den var ikke veldig liksom. Hvordan skal den sitte på det? Den har en sånn rund oppe her, men da blir den på en måte litt kort. Så den skal kanskje bare ligge oppe på hodet sånn. Men den er jo høybøyd. Ok, den ideen er veldig fin, tanken er veldig fin, men den er jo helt skrukka etter å ligge til pose. Det er jo en kjempepraktisk måte å sende den på. Men hvis jeg får rettet den ut, er det noen som har tips hvordan jeg kan rette ut en sånn her hatt? Så legg det gjerne under, fordi jeg synes den var veldig kul, altså. Bare veldig upraktisk å pakke den på den måten. Ok, så første plagget ut er denne blusen, som jeg har i en størrelse 38. Jeg husker dessverre ikke prisene, men jeg linker det som sagt under. Prisene er liksom ganske greie, egentlig. Den er lyseblå med prikker, som dere kanskje kan se. Har litt sånn ruffle på armene, litt ruffle på skjortekragen. Den er denne lengden. Nå har jeg ganske high-waisted bukse, så den er ikke sånn kjempelang. Den er vel kanskje finest med high-waist, vil jeg tro. Veldig behagelig materiale. Den er litt sånn strammet litt akkurat over her. Men så nydelig. Så nydelig i fargen. Så likte jeg veldig, veldig godt. Kunne kanskje vært ja, nei. Veldig fin. Neste plagget er denne blusen. Og som dere ser så har jeg fullstendig feil BH under. Enten så må jeg på en måte ha en eller annen sånn crossover litt større BH, eller en singlet, eller i hvert fall i det minste en hvit BH med noe høyt til. Men den er sånn helt tynne blonde ting med litt innsvinger her, og så er den sånn her lang. Supersøt. Jeg kan se på at den her er også ganske fin å kanskje trekke opp i noe. Også ganske fin å ha på utsiden av liksom badedrakt og kjørt og sånt. Den var veldig fin. Også den her er i størrelse 38, og den går litt mer inn her og så ut igjen. Så nydelig, men jeg må definitivt ha noe annet under. Ok, neste plagg er det her kjørtet. Som jeg nå bare har tatt på utsiden av denne blonde blusen. Kanskje ikke den beste kombon, men det er et sånn linskjørt. Det har ikke lommer. Åh, jeg elsker når det er lommer, men det var det ikke. Men det har en belte i livet. Det kan man også ta av hvis man vil. Og det var veldig fint. Det splitter seg litt her. Men ikke noe sånn at det blir på en måte veldig... Det må stryges litt, vil jeg si. Eller stimes litt. Men det var veldig fint på. Oi! Don't do that home. Men det var veldig, veldig fint. Jeg elsker sånne her linting nå, i sånn her farge. Jeg synes det er så fint. Ok, og så har vi en kjole. Den første kjolen av 3, tror jeg. Den her er stripete. Det ser ut som omslag, for den har snøring her. Men det er ikke omslag, fordi den sitter på en måte fast rundt her. Så det er ikke sånn du tar på deg omslag, du tar den over hovedet. Så snører du den inn her, så den passer. Jeg trodde i starten at den skulle være litt stor, men det går fint. Den har også ganske sånne løse ermer, og så er den ganske lang, som du kan se. Den var kjempefin og superbehagelig å ha på seg. Litt sånn gapey her, noe jeg synes var litt...
rart. Det er også en størrelse 38. Mulig jeg kanskje skal ha 36 i den her. Men det hadde blitt alt for trang på armene. Men den var veldig, veldig fin altså. Superbehagelig å ha på seg. Så lenge det her ser greit ut, så funker det jo. Den kan snøres enda mer inn, men da føler jeg at det blir litt sånn, jeg vet ikke, enda mer puffy her. Ja. Kanskje man kan ta et eget belte på. Bare løse den opp litt, ta et eget belte. Det var veldig fint. Litt trang farge. Neste kjole ut er den her hvite med brune prikker. Den er omslagskjole. Så den er faktisk ett omslag, sånn du snører den opp, og så snører du den igjen for å ta den på. Den er knelengde. Der. Og t-skjorte-ermer. Jeg lurer på om det er gjennomsiktig ermer. Kanskje litt. Men veldig fin, superbehagelig også å ha på seg. Veldig fint snitt. Og egentlig bare veldig fint til både sneakers og litt høyere herder. Likte jeg. Hvor mange prikkete kjoler kan man ha? Siste kjolen ut er den her, som jeg tenkte hadde kommet til å være perfekt på ferie. Den er nok ikke helt sånn jeg kommer til å gå med liksom, til vanlig, men perfekt på ferie. Den er litt rar her. Jeg vet ikke helt hva det skjer. Har jeg fått små pupper? Mulig. Men det er en 38. Veldig fin på ryggen. Den er midjelengde, eller litt under knærne til meg. Tenkte at denne kom til å være veldig fin, bare slenge over bikinien, eller bare til sandaler sammen på kvelden, når man skal ut og spise et varmt sted. Super lett og ledig, og så nydelig farge. Jeg må si at den er litt rar her. Jeg tror ikke jeg fyller den ut helt sånn som man burde gjøre, og så føler jeg litt at den skal liksom skli ned. Men jeg tror ikke den gjør det, altså. Men den føles liksom litt sånn, jeg har lyst til å dra den litt. Kanskje jeg skal dra den litt ned sånn. Men veldig fin farge. Siste tingen som jeg ikke kommer til å vise på, er den her badedrakta. Den er litt mer oransje i fargen enn den jeg har på kjolen her på meg. Men den er ganske sånn åpen på ryggen, litt snøring. Ja. Veldig fin foran her, og går over bak her. Tenker jeg også kan være veldig kul på ferie. Jeg håper at, jeg ser ut som den kan snøres i nede her, sånn at den kan tilpasses. Det er jo litt fint. Den har jeg også i størrelse, tatt i størrelse medium for at den skal være lang nok. Jeg synes fargen var så kul, men den må definitivt brukes når man er ganske brun, føler jeg da. Det var litt nye plagg fra Naked som jeg har plukket opp for sommeren. Kjoler, kjørt, bluser og en baddrakt, sånn hatt. Jeg håper dere likte videoen. Hvilket plagg var din favoritt? Det hadde vært supergøy å høre. Og hvis du har tipset om hatten og hvordan jeg skal få rettet ut den, så gi meg gjerne det. Om du likte videoen, gi den en tommel opp. Og husk å abonner på kanalen min for 3 videoer i uken. Og husk at bryllupsvideoen kommer om ikke mange ukene. Bruk med å være først selvfølgelig, men ja. Husk også at jeg har en rabattkode på 50% som gjelder på hele Naked i 2 dager. Og den er KMRI15. Tusen takk for at du så på. Jeg håper jeg ser deg i neste video. Ha det!